Hei alle sammen! Velkommen til denne vloggen. Dagens, Jeg trodde vi kunne intro, men jeg har ikke en folkens, pappa. Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til en helt ny vlogg. Sånn går den. I dag er jeg på vlogg 213, og det er dag 5 av Kroatia-vloggene. Vært en fin reise alene. Ja da, veldig bra. Det har vært litt for varmt. Nei, det kunne ikke vært det kaldet. Det er litt for kaldt, jeg. Akkurat nå i dag så er det nå er det vel kanskje 30 grader. Tøft for den lyse rase. Nå skal vi ned til en båt, for vi skal på en sånn der sightseeing, sånn typisk turistfelle-greie. Ja. I dag, sånn der vi skal kjøpe en båt. Ja, kjøpe en båt rundt på forskjellige øyer og utforske ting da. Så jeg har tatt med to GoPro'er. Jeg har ladet opp batteriene mine, så det skal bli en jævlig heftig vlogg, ikke sant det? Ja, fett. Ja, vi gjør så godt vi kan. Eller du får gjøre så godt vi kan. Ja, ja. Da kjører vi en kul sånn der båtmontage. Eller bare montage. Det er bare sånn det. Vet du hva den øya heter? Eller hva det tolste jeg heter? Nei. Ikke heller. Jeg vet ikke om jeg har klart navnet på det. Det er i hvert fall et eller annet sted nå. Vi har tatt båten, og det er veldig, veldig fint her. Vi skal være her i en time før vi tar båten videre til et annet sted. Men nå skal vi sette oss ned og finne noe å spise. Gjør du det? Det er ofte med nis. Vi har sett noe som finnes et sted å spise. Slapp av. Ny sol. Det er fint ute da. Jeg er ikke en eneste sky nærmest. Saftig kjeft. Hva er det der for, pappa? Det er makrel. Det er ikke makrel i tomat, det mangler tomat. Det må være fiskeskjelett. Ja, det er et skjelett. Hvor er vi? Hvor er vi? Babusa. Labadusa. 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 Er det godt, dere? Det er kjempegodt. Anbefalt det. Pappa, koser du deg? Koser du deg, pappa? Kenneth! Koser du deg? Oi, så var jeg plutselig hjemme igjen. Jeg er sliten. Det var en veldig lang båttur, vi var til 5 timer, cirka. Var ikke det? 4-5 timer. Veldig slitsomt, men også veldig gøy. Jeg har blitt solbrent på foten, dessverre. Men ellers, toppe og enda. Nå har jeg dusjet, fått ordnet meg. Toppe er finstasen, og så skal jeg chille. Oh god, I'm fucking tired. Hva ser du da? Nå skal vi titte på
Har du vært her før, eller? Nei, jeg har aldri vært her, jeg har bare sett bilder. Har du ikke vært i Troger? Jeg har vært i Troger, men jeg har ikke vært akkurat i den gata her. Du har ikke det, nei. Det er veldig kult her, så da kommer du til en gammel kirke og sånn. Skal vi se her? Er hva er det du skal, hva er det bestilt da? En liten sjokoladekake. Ja, jeg tror det. Jeg holder meg da. Veldig, veldig og han renner den isen der. Ja, var den god da? Ja. Too much today. Skulle ta en bil i land og drikke. Det er vel i senter av Gamlebyen. Vi skal sitte her i kveld. Vi skal sitte her allikevel, ja, det var jo litt flaut. Hva med dem du kjøper hvis du filmer deg? Åja! Skal vi kjøpe da? Nei. Så, hva kaller vi det segmentet i vloggen her? Pappa-vlogg? Pappa-vlogg tar over vloggen? Ja, nei, men... tar over og tar over. Hallo! Nå har jeg tatt over vloggen nå. Fra nå av, det er jeg som skal hver eneste dag. Bye bye Henning, kan vi bare si da. Skal du gå i hver dag? Ja, sammen kommenter Kenneth eller pappa er kjekk. Si pappa til Henning er kjekk. Kommenter det. Vi er jo fortsatt i... Her spiste Henning for et år siden faktisk, når han var i Trogir siste gang. Så spiste han akkurat her. Ja. Vi beveger oss litt nå utenfor selve det eldste gamle byen. Litt til høyre her borte, så er nå den lille kanalen mellom Gamlebyen og Trogir sentrum. Her også kan man komme inn i en av de gamle byene. Du må holde på skjermen bak. Sorry ass, men jeg er så glad i å sove på Ena. Se her. Åh! Inn her, dere. Er en faktisk en veldig, veldig koselig gate. Ja, den var koselig. Ja. Så går jeg litt. Ha det! Vi mister jo de andre, men... Henning? Oi! Se her, Henning. Nå mister vi de andre. Ja. Men det er de smågatene her. Nei, Henning, jeg prøver en gang til da. Bare for å... drite. Kom her nå. Så det er her vi sitter, ja. Her var det kjempekoselig. Her har vi jo flott utsikt over byen. Åh, veldig, veldig fint. Byen? Ja, det er byen. Så vi er her, tror jeg. Men sikkert god mat her. Kul utsikt. Jeg heter Kjartan. Jeg heter Kjell, jeg er homoseksuell. Nei, jeg er homoseksuell. Aha, Thomas. Thomas er homoseksuell. Det tror jeg du også er. Hei. Hei da. Nei. Det gjør å sjekke om den døra her er åpen, for jeg blir oppe i det tårnet her. Men... får den ikke opp. Teit. Thank you, bye bye, high five. Bye, thank you. Å, kul. Kulle type. Nå er vi ferdig med å spise. Nå skal vi komme oss til båten. Det blir den veien der. Men da går vi da. Henning stakk av kameraet sitt, så nå er det vårt kamera.
Ok, skal jeg være litt Henning da? Hva var det beste med i kveld? Båtturen, kanskje. Båtturen? Ja, det var veldig fin. Med god middag? Veldig... Nei. Nei, nei. Gårdskjellene var ikke gode. Nei. Du ble nesten forgiftet, du. Jeg ble forgiftet. Ja. Men dere likte maten. Ja, det var helt greit. Vi har vært på bedre. Ja. Nei, men det var en ganske fin restaurant. Det var det. Ja. Så... Summa summarum, kanskje litt bortkastet tur til Drogir, selv om vi fikk se litt at nei, ja, det var koselig å gå til gater og sånt. Ja. Men, så, for å avslutte dagens vlog, så tar vi en high five av Henning, og så kaster vi rett og slett kamera opp i skogen. Ja, sånn!